Gilde annonserte sin krydra juleribbe like før jul. McCain i laget mat. Han hadde en litt interessant oppskrift med en spennende dry rub. Han la ribba på en seng av grønnsaker og hadde en litt ukjent for meg kraft sammen med ribba. Er dette bra? Smaker det så godt som han hevder? Følg med her, jeg har testet det. Og så er vi i gang med å kutte opp ribba. Vi deler den opp i ca. 5x5 cm rute. Prøv å ikke skjære for dypt med kniven, og sånn at det er fortsatt hold i henne. Så skal vi lage dry rubben. Vi har 2,5 dl med brunt sukker. Vi har 1,5 dl med havsalt. Vi har 2 spiseskjeer med pepper, 1 spiseskje med chilipulver, 1,5 spiseskje med løkpulver, 4 spiseskjeer med paprika, og vi avslutter med 1,5 spiseskje med spisskummen. Og så blander vi den godt sammen, sånn at den blir en flott dry rub, som vi nå skal rubbe inn i den nydelige familieribba som du ser her. Nå var det slik at jeg fant kun familieribbe nå 2 dager før nyttårsaften når jeg skulle prøve dette. Så jeg ville nok til vanlig ha valgt en ren tynn ribbe på ca. 3 kilo, sånn som Gilde anbefaler. Men dette funker også veldig godt. Her ser du det at jeg trekker den litt til side for å kna dry rubben godt ned i kjøttet. Noe som er kjempeviktig, sånn at krydderet holder godt når svora vender opp. Nå vipper vi den over og gjør den klar for å legge den i komfyren. Og inn i komfyren går den på 140 grader. Jeg valgte å kjøre litt lengre steking enn det Gilde gjorde. Jeg valgte 1 time på 140 grader, så skrudde jeg ned i ca. 2 timer til 100 grader. Og så skrudde jeg opp til 160 grader den siste 1,5 timen før vi boostet med 250 helt til slutt. Så er vi klar for å lage grønnsakskrafta, og da må vi slipe kniver først. Sånn er det bare. Jeg er så fornøyd med den Vulcanus Pro sliperen sammen med mine Victorinox kniver. Så begynner vi med gulrøttene. Og vi deler opp stangselleri, og så har vi fenikkelen. Fantastisk lukt av denne grønnsaken, med rødløk til slutt. Og jeg bare lar det opp i en gryte med kaldt vann, sånn inntil videre. Og så kommer kyllingfond. 1 dl bong kyllingfond i 1,5 liter vann. Så sper vi ut med 2 dl eplejuice. Og så har vi en 4-5 kardemomme frø eller kjerner oppe i krafta. For så å avslutte med litt løverblad. Du ser jeg knekker de. Og jeg har en eller annen fantasi om at det blir enda mer smak, men det vet jeg faktisk ikke. Og så har vi hvitvinseddik, 0,5 dl til slutt. Så setter vi den bort og venter til den skal opp i gryta. Så lager jeg båtstekte poteter i dag. Og det er båtstekte poteter med salt. Først litt olje på, så salt, og så pepper, og så timian helt til slutt. Det blir fantastisk gode poteter. Jeg har de gjerne i ovnen på 180 grader varmluft i ca. 45 minutter til en time. Hvis jeg kjører 2 plater sånn som jeg gjorde i dag, så blir det til en time. Hvis du bare kjører en, så kan du kanskje ha det litt kortere. Så steker jeg de til de blir gyllenbrune. Nydelig å ha sammen med ja, nesten hva som helst egentlig. Fantastisk godt i hvert fall. Så er ribba klar til å legges i krafta. Da bruker jeg den krafta som allerede er, og du ser jeg tømmer den ned i den dype langplanna, samtidig som at jeg nå fyller på kyllingkrafta. Dette blir fantastisk, og så kommer grønnsakene oppi. Og dette skaper jo et fantastisk utgangspunkt for både saus og
og krafta som går inn i ribba. Som du ser, jeg har ikke 10 ribber liggende som får 20 forsøk, så det ble det ene forsøket. Det var ikke så galant som jeg skulle ønske det var, men sånn er det jo bare. Her er ribba klar i ovnen, og nå får den godgjøre seg på 160 grader, og potetene har også kommet i ovnen. Og så litt produktreklame. Jeg er faktisk veldig fornøyd med mine Victorinox kniver, og det er viktig å si, jeg tjener ingen penger på å si dette. Jeg bare synes de er rasende gode, og denne knivsliperen er bare helt spesiell, for jeg har ikke prøvd noe bedre enn den noen gang. Og så er vi over på å lage jevning. 4 barneskjeer med maisenna og litt vann, kaldt vann, og så rører jeg det opp. Og nå skal jeg helle av litt kraft. Her ser du at jeg øser av en 3-4 øser, bare for å tømme av, men egentlig så er det 10-12 jeg tømmer. Det er bare, jeg kan ikke vise deg alt, vet du. Og så er vi klar til å lage saus. Nå er vi i oppløpet, nå tømmer jeg over resten av krafta, og skal nå jevne ut sausen. Først har jeg litt fløte i. Akkurat nå så tømmer jeg krafta over i litt høyere gryte, for at det skal bli lettere for å skumme av fettet som ligger på toppen. Husk at alt ribbefettet ligger oppi her. Her har jeg skummet av en 3-4 dl med fett, og sper nå ut med fløten. Og så hadde jeg også maisenna-blandinga oppi der. Jeg trengte faktisk ikke tilsette noen form for krydder. Det var ca. 1,5 liter væske. Og nå ser du jeg pensler ribba med eddik. Dette fungerte veldig bra. Det gjorde jeg 2 ganger, og nå popper ribba. Den ble altså helt 100% når det gjelder popping. Se hvor jevnt den ble poppet. Og jeg tror det har litt med eddiken. Du bare ser den poppe mens vi ser i sanntid i bildet. Det var ikke fortfilm, så det er ganske spesielt. Dette ble magisk, folkens. Helt spesielt godt, men du får høre oppsummeringen hvert øyeblikk. Her er vi ved bordet. Nå sitter vi og spiser og har 7 gjester rundt bordet. Så jeg klarte ikke å få lagt det opp så pent som jeg skulle, men smaken var helt spesiell. Hør min lille sluttkommentar. Snakker Kane i lag av mat, sant? Ja, det gjør han. Mine 7 gjester rundt bordet i dag bekrefter at dette var en nydelig juleribbe, og det synes jeg også. Tusen takk, Kenny. Den dry rubben sammen med den kyllingkrafta skapte et fantastisk utgangspunkt for helt nye smaker. Og dannet også utgangspunkt for en nydelig saus. Jeg brukte faktisk krafta akkurat sånn som den var, med 2 dl fløte og utspedd med maisenna. Strålende, Kenny. Da gjenstår det bare å ønske dere fortsatt god jul og et godt nytt år når vi tipper over i januar.